Lisa Stokke, velkommen til oss I Dagsrevyen. Du spilte hovedrollen I den opprinnelige Mamma Mia-musikalen I 1999. Nå gruppa tilbake, nytt album, 10 nye låter og en turné. Hva din første reaksjon? Jeg synes det så spennende. Jeg har suttet og fulgt med på live-sendingen deres nå, og gleder meg til albumslipp. Og det jo helt nytt type liveshow de skal ha, så jeg enda ikke forstått helt alle detaljer, men det kommer nok. Det nesten 40 år siden sist de slapp ny musikk. Hva det som gjør at ABBA likevel lever videre? Og jeg tror det så mange ting. Jeg tror for det første jo Benny og Bjørn helt fantastiske låtskrivere. Men så har du også sammensetningen av de fire, vokalen til Agneta og Frida. Men også når du hører på selve musikkproduksjonen av sangene deres, det en stilart som bare lever for alltid, tror jeg. De har bare vært så... de utrolig talentfulle. Og hvis du tenker tilbake til premieren din på musikalen I Londons West End, april 1999, hva det du husker best? Grimalla. det nesten så ikke... Jeg husker bare følelsen av å være der, og teppet gå opp og bare... det jeg bare var veldig opptatt av, var å bare ikke dumme meg ut. Vi gjør en så god jobb som mulig, så de alle kunne være stolt over det. Det var det viktigste for meg. Den gangen så fikk du jo møte Bjørn og Benny. Hvordan var det? Jeg har vært ABBA-fan I mange år, siden jeg var lite pia selv. Så det var helt utrolig. Å kunne få jobbe med dem I levende person. Det som å klype seg I armen og sitte og ha samtale med Bjørn og Benny, det det vanskelig å forklare. Men det som så søtt jo at de jo så ydmyk selv. Det var en stor ære å få jobbe med dem. Ja, du fikk merke den ydmykheten da, en gang du kjørte bil med Bjørn rundt I London. Hva skjedde da? Ja, det stemmer. Vi skulle faktisk ha en privat øving med Bjørn, og vi kjørte limousinen hans til øvinga. Og da måtte jeg jo bare spørre, liksom, forstår du hvor viktig dere og hvor mye dere betyr? Fordi det betydde veldig mye for meg når jeg var liten. Det var jo upopulært å være fan av dem når jeg var liten. Men nei, de bare så ydmyk, og han sa at det tenkte han aldri over. Og det tror jeg helt sant. De utrolig jordnære, flotte folk som bare utrolig flinke på det de gjør. Nå kommer det jo altså med ny musikk da. For en gruppe som dem, ikke fallhøyden helt enorm? Jo, det klart, men hvis ingen av oss noen gang gjør noen ting, så lærer vi jo ingenting, og vi opplever jo ingenting. Så det jo artig at det har tatt dem 40 år å komme sammen, men bedre sent enn aldri. Og jeg tror vi alle egentlig kan bare... jeg tenker litt mer på det sånn som vi brukte å høre på musikk, og vi brukte litt tid på det, på å lytte på det. Så jeg gleder meg til å virkelig høre på den plata gang etter gang etter gang, fordi det jo sånn man fikk gullet, så jeg tror vi alle kan glede oss. De gjør aldri noe halvveis, det en ting jeg vet. De veldig perfeksjonister. Det blir spennende å høre når albumet kommer til slutt. Takk skal du ha for at du kom, Lisa Stokke. Tusen takk.